Men hadde jeg hatt din fart der, så hadde jeg faen meg blitt tatt. Det er sant. Fitt. Nice. Ikke så veldig nice. Faen, du gjør jo en faen med midtbanespiller, og så chiller du i offside. Jeg trodde at han var masse nærmere, jeg følte ikke mye, jeg kunne ikke gjøre. Sånn. Ja! Åh! Ja, den har vi. Det er så fint mål, det. Det spiller liksom. Det var jævlig fint spill. Ja, det der er jo faen med Basha. Det var bare kombinasjonen av oss helt over. Ja. Gjennom hele. Nå er jeg en siste regel, du er en siste regel. Åh, beist! Jeg liker det heite Andreas Kjolla nå. Så ser jeg sånn her ut. Åh. Nei! Hva? Jeg prøvde å gi den til deg, mann. Jeg sikter på deg. Ja, men det er jo fett at den ikke er nøyde når det ikke var en ene sånne spillere. Ja, jeg vet det. Ah, fuck, det er offside. Fuck off. Sug kuken min. Hei, Bruno. Jeg spiller. Bruno bare... Så la deg spre ut laget, så blir det enklere å spille igjen med. Nei, synes jeg den er bedre målet. Kjenner. Ja! Nei, det er dumt for meg. Det er ikke akkurat ikke. Ja, det er frispark. Jeg hadde jævlig masse kraft i det skuddet, egentlig. Åh, deilig. Hitte ball. Nei, akkurat. Nei, what? Det var dårlig. Åh. Herlig spill. Nei, faen, det var slav. Ja. Det er nok det, du. Åh, deilig. Det er mange. Åh. Åh. Den skudda den. Åh, deilig. Åh, fint i helvete. Åh, shit. Hvor er det bare på linje innenfor der? Åh, kjell. Åh, her nå. Ja. Jeg fikste leger, jeg kødder ikke etter. Nei, det er ikke det. Jeg synes du spilte mye bedre nå plutselig. Ja, det ble vanskelig. Ja. Går det? Offside? Nei, det er ikke offside. Jo faen, helvete. Ja, ja. Det var godt tenkt da. Viktig å være positive. Å nei. Fuck. Jævla! Åh, what the fuck? Åh, fy faen. Nei, det er blant opp.
Ja, det går fint, det går fint. Nei, hva faen da? Han suger så jævlig. De bare springer der, egentlig. Når du mellom dem, egentlig. Mellom dem som får det bedt, så bare... Bare springer, så bare sier at du springer. Bra var du egentlig gjør. Det var min plass, trykker du nye, tror jeg. Men det er du trykker på den. Nei, jeg trykker ikke på noe. Deilig. Der, ja. Fitte. Jeg kan ikke late det, det er sykt. Det er hack. Åh, oh, come on! Begge er det bar. Kjenner jeg. Vi har... Ja, de har to skudd og to mål. Har vi da tre skudd og to mål? Nei, vi har fem skudd og to mål. Og 56% possession. Kom akkurat i offside, tror jeg. Åh, nei, det er jo faktisk, ikke det. Faen, oi. Jeg skal ikke score på chip på det der. Den han står jo faen meg i målet. Tre skudd, tre mål. Var det? Ja. Ok, det var ikke... Jeg skjønner ikke hva som skjer med greiene. Jeg er dumme på å få alle lande. Nå så det at vi er mindre bare blitt. Oh nei! Oh nei! The trash. Er det enig? Jeg har lyst på... Oi. Jeg har lyst til å kjenne litt på smaken av seier, jeg. Nei, det er trutt, liksom. Bare spring. Spring rett på. Fitte! Åh, får vi bare ett mål liksom, så kan vi få ett til. Og så kan vi sikkert få enda ett til. Det er sånn du må tenke. Ja. Ja, faen, jeg tar på offensiv helvete. Åh! Kom an. Han skal ikke skåre på det. Ja. Jeg kan ta den. Jeg kan ikke ta den.
Hvordan i helvete skulle... Det er jævlig sånn at opp og ned, enten slår jeg helt rundt, eller så slår jeg ikke jævlig langt. Det er ikke det. What? Hvorfor stemmer du sånne ting? Der da. Åh. Åh, der da. Ah! Ja, det er ikke noe fremst. Ja. Nei. Fitte. Hva står den duren helt der oppe? Den driver med. Haha, du retard. Nei! Han der. Han der. Åh, kom her! Nei! Nei! En mile. Jeg kjenner det, jeg merker det, jeg merker det. Ja, ok. Jeg venter, jeg slår en, jeg slår en. Der. Faen. Ok, det pleier jeg med neste kroner, at jeg møter, så går jeg inn igjen. Oh my god. Nei! Nei! Du tar han, du tar han. Pull han. Ja, det er bra pult. Åh, han kommer så treikt med denne ballen. Bitch. Du var noe god, jeg. Ja, du var noe god der. Hadde du. Nei. Slå! Ja! Nei! Holdt inn i trekant! Holdt inn i trekant! Jeg lover det! Jeg holdt inn i hele veien! Hva gjør du det? Jeg håper ikke det. Åh, hva tar du? Du ser ut som Gud, bare at han er svart. Ok, nå må vi rett i angrep alle mann. Spring, bare spring ut på siden, bare ikke miste ballen. Bare få den fra meg. Der da. Der da, der da. Der da. Nei! Det er vårt, det er vårt, det er vårt. Åh, kønn. Skal vi legge inn, eller skulle jeg? Jeg prøver å legge inn, jeg prøver å legge inn. Åh! Nei! Nei, det er ikke lege, da. Kom an, kom an, kom an! Nei, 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 nei. Ja! Come on, Wilfried Bony! Girls and girls for Swansea! We go wild, wild, wild! Wild, wild, wild! Oh my fucking god! Wilfried Bony tar med matchbanen hjem. Gud.